hatt flere alvorlige ulykker med det å skifte skuffe på en gravemaskin. Og nå skal jeg vise hvordan det går an å gjøre feil med å skifte skuffe på en gravemaskin. For å ta av skuffa, så må jeg fysisk trykke på en bryter. Da går det en alarm i maskinen, og jeg tipper skuffa helt mot meg og løser henne ut. I det jeg slipper henne tilbake, så er hun løs, og skuffa er ned. Så vipper jeg under armen. Så skal jeg vise dere hva som skjer når du låser skuffa. Når jeg trykker av bryteren her nå, så filmer du på skuffa. Så spretter det ned en sånn liten lås under der. Og den spretter ikke alltid helt ned, selv om alarmen er gått av. For å få den helt ned, bare film der borte, så må du faktisk fysisk presse med skuffesvingen. Da gjør jeg det, og den går av. Men det som er poenget nå, at nå er alarmen gått av, og folk kan tro at dette er i orden. Nå skal jeg demonstrere hva som med en ulykke kan skje, bare med en enkel forglemmelse. Da skal jeg koble på sikkerhetssystemet. Jeg kobler inn. Jeg setter ned skuffa på. Der setter jeg på. Jeg har den på sånn som dette. Jeg slår av alarmen, tror at alt er i orden, og så setter jeg i gang maskinen, graver første skuffa, og tipper over grøfta, og der står kollegaen min. Og dermed så har du kanskje lagt en dødsulykke. Det betyr at dokumentert opplæring av alle maskinene virkelig arbeidsgiver plikter på å gå gjennom instruksjonsboka og vise alle sjåførene hvordan alle sikkerhetssystemene